Avstand i mellom Rekdal i vest og Vikebukt i øst har blitt betydelig mindre. Samarbeidsprosjektet Vågstrandstunnelen og Tressøbrua var genial. Vi ser massene til tunnelen som strekker seg ut i fjorden. Avstanden i mellom de to kommunesentrene, Åndalsnes og Vestnes, har til den grunn blitt betydelig mindre. Ja, vi sparer nesten en halv time reisetid, og reisetiden blir nå ca. 40 minutter i mellom de to sentrene. Det blir i dag regnet som en felles arbeids- og buregion. Jeg tror vi vil se forskjellige former for samarbeid innenfor næringslivet og det offentlige sektor i de to kommunene i årene som kommer. Vi har i dag fått en mer moderne E136 som gir næringslivet og andre aktører en effektiv og trygg transportering til folk og vare. Dette er en del av eksportveien som transporterer store verdier inn og ut av fylket. På en slik dag får vi glede oss over det, før vi igjen løfter hauet, bretter opp ermene og tar fatt på de siste flaskehalsene på E136. Jeg vil takke alle de som har stått på for dette prosjektet. Spesielt vil jeg nevne eksportvenn ved styreleder Roald Fiksdal og daglig leder Torgeir Stene, så i lag med styremedlemmer opp gjennom årene har kjempet for dette prosjektet her. Torgeir Stene kan fortelle at han har lagt ideen og tankene om brua framfor hele 9 samferdselsministerer. Før endelig vedtak ble fattet i Stortinget den 31. mai i 2012. Nå er fellesprosjektet Vågstrandstunnelen og Tressøbrua vel i havn. Og vi kan allerede i dag se konturene til en ny og en spennende framtid. Til lykke med dagen og til lykke med framtida. Ja, neste taler på lista, det er da fylkets øverste politiker, fylkesordfører Jon Aasen. Vær så god. Statsminister, ordfører, innbudne gjester og godt folk, gratulerer med dagen. Samferdsel, nye veier og nye bruer, det er ikke et mål i seg selv. Det som er det viktige målet, det er at vi skal bedre velferden for oss alle sammen. Og så kan vi spørre oss, hvordan kan vi gjøre det? Ja, vi kan bli bedre på miljø, vi kan bli bedre på folkehelse, og vi kan bli bedre på samferdsel og mobilitet. Gjennom bedre mobilitet så får bedriftene lettere tak i arbeidskraft, vi andre bruker mindre tid på jobb, og avstandene blir mindre. På denne måten legger vi til rette for en samfunnsutvikling som sikrer oss gode og trygge arbeidsplasser, også her i fylket. Alle disse viktige målene oppnår vi når vi bygger Tresfjordbrua og Vågstrandtunnelen. Vi reduserer transportkostnader, som bidrar bra for miljøet, og så reduserer vi ulykker som er bra for folkehelsa. Og selv om dette her er et statlig prosjekt, det er staten som betaler for dette, og vi andre som bruker det, så har Møre og Romsdal fylkeskommune som en regional utvikler vært pådriver og ikke minst garantist. Fylkestinget har stått samlet bak viktige vedtak for prosjektet, og senere vedtak som innebærer at det er fylkeskommunen stiller opp garantist for de lånene som er tatt opp på dette prosjektet. Med Tresfjordbrua på plass, så vil vi allerede på mandag etablere et kollektivtilbud over brua med korrespondanse både til hurtigbåt og buss. Og således så er brua allerede en del av et effektivt transporttilbud som vi alle sammen har nytte av.
og som jeg regner med lokalbefolkningen setter pris på. Nok en gang, gratulerer med en flott dag, gratulerer med en flott prosjekt, et prosjekt som vil vare inn i evigheten, og som ikke bare står her, men som også står her veldig synlig. Gratulerer med dagen. Samferdselsminister Ketil Solvik-Olsen, han måtte melde forfall til denne åpningen i dag, men han har sannelig skaffet en verdig vikar. Vi helser velkommen statsminister Erna Solberg til denne samferdselshistoriske storhendingen. Direktør for styringsstaben i Vegdirektoratet, Lars Aksnes, vil overrekke statsministeren saksa som skal brukes til å klippe over snora. Denne saksa har en spesiell historie, og det vil han fortelle litt mer om. Og som minne så vil du da få overrekt en kopi av denne. Takk skal du ha, Einar. Av denne saksa. Men først, vær så god, Erna Solberg, statsministeren vår. Kjære alle sammen, først og fremst gratulerer med dagen. Som dere hørte, så skulle altså egentlig samferdselsministeren vært her i dag. Han måtte melde forfall. Jeg er sikker på at det er veldig mange som er skuffet over det. Men jeg håper altså at jeg kan være en god reserve. Det er en god dag for Møre og Romsdal. Det er en god dag for Vestlandet. Dette er en bro som dere har ventet på lenge. Og ikke bare dere. Jeg må innrømme at det er noe sånn personlig i dette for meg også. Dette er en bro som korter ned reisetiden til min egen svigerfamilie i Ålesund betydelig. For en som har reist med små litt bilsyke barn inn og rundt her etter allerede 6,5 timer fra Oslo, ja, da vet vi at dette er en god innkortning for mange. Kortere reisetid i seg selv er en god grunn for å bygge en ny vei. Men vi må også se dette i et større perspektiv. Transportkostnadene er høyere i Norge enn i mange andre land. Det merker både pendlere og de som driver med varetransport, eller som skal selge varene sine ut til markedet. Og så er det jo sånn at vi er ganske stolt på Vestlandet av naturen vår. Vi skryter ofte av de norske fjordene, de norske fjellene, og det har vi altså god grunn til. Og jeg tenker at en av trafikkutfordringene som kommer til å komme på denne broen, det er jo faktisk at mange turister kommer til å stoppe midt på for å snu seg innover for å få de beste bildene av hvordan det egentlig ser ut her. Men de samme fjordene og fjellene skaper utfordringer i infrastruktursammenheng. Derfor er det at folk på Vestlandet er så opptatt av veier, broer og tunneller. Og i dag står Vestlandet overfor større utfordringer enn på lenge. Spesielt i olje- og gassrelatert sektor. Det er færre oppdrag for bedriftene, der er nedleggelser, økende arbeidsledighet. Vi står midt i en brytningstid, og da blir vår evne til omstilling stadig viktigere. Regjeringen legger til rette for dette på flere måter. Blant annet ved å sørge for god infrastruktur. Derfor har regjeringene satt i gang tidenes største satsing på samferdsel, med bevilgninger som ligger på et historisk høyt nivå. Så er det ikke tilfeldig at E136 kalles eksportveien. Denne veien er en hovedtransportåre inn og ut av Møre og Romsdal. Med Tresfjordbroen og Vågstrandstunnelen vil næringslivet få en raskere og en tryggere vei. Dere slipper å bekymre dere for at veien skal være stengt på grunn av ras. Det har mye å si for konkurransekraften til næringslivet. Gode transportårer gjør det enklere for næringslivet å få fraktet varene sine ut til markedet. Så sammen med en fremtidig utbygging av ferjefri E39 mellom Ålesund og Molde,
vil Tresfjordbroen bidra til et stort sammenhengende bo- og arbeidsmarked mellom Sunnmøre og Romsdal. Og det er nettopp dette vi ønsker å få til når vi bygger nye veier her i landet. Og så har det jo vært fornuftig å bygge broen og tunnelen samtidig. Stein fra tunnelen er brukt til fyllingene på begge sider av broen. Det er et godt eksempel på at man kan bygge mer vei for pengene ved å tenke litt større enn det enkelte isolerte prosjektet. Den lokale enigheten om de to, å se de to prosjektene i sammenheng var avgjørende for at man også fikk fortgang i utbyggingen. Så vet vi at veier ikke bare dreier seg om å kjøre raskt og komme frem, eller å få varene ut til markedet. Trygge veier fører også til færre ulykker og dødsfall i trafikken. Så langt i år har vi sett de laveste dødstallene i trafikken siden etterkrigstiden. Det er jeg glad for. Men vi må hele tiden jobbe med at enda flere liv skal gå tapt i årene som kommer. Da er det viktig at vi bygger ny, sikker og trygg vei. Og så har det vært mye tungtrafikk forbi stuevinduene for de som bor rundt Tresfjord.